til den nysgjerrige, den hvite begjærlige, de som søker kunnskap, til dem som bare gjerne vil vite om livet, om universet, om deg selv. Ikke uvesentlige spørsmål, store spørsmål, de som betyr noe. Til rebellene, kunstnerne, de frie tenkerne og nyskaperne, som interesserer seg mindre for etiketter og mer for sannhet, som mener at nonkonformisme er mer enn et klistremerke, at kunnskap er mer enn ord på en side. Du er ung, du er gammel, din styrke er grenseløs, og det som driver den styrken er ikke magi eller mystisisme, men kunnskap. Tingene du ser, tingene du føler, de tingene du vet er sanne. Ja, noen vil tvile på deg. La dem. Våg å tenke for deg selv, og se for deg selv, og beslutte for deg selv. For i den evige debatten for svar, er det eneste som er sant, det som er sant, for deg.